del pro. Oh, bakke. Ah, kom. Oi, bakfra lunsj, mein. Oi. Men jeg kan ikke spille Playstyle, det bare en Skal vi fejbe?
gar nicht haben, oder? Ja, da hängt es so, Leute. Ah, Volk, mein Shotgun, wo hängst du es denn? Ja, da muss ich nicht. Volk hat den Blitz sehr aufpassbar. Er liegt in der Tür. Det er en tank der inne. Hva faen? Det vil ikke jeg gå inn her. Få gå ut da, det på action. Står det en asiater rett foran deg? Boom. Fy faen. Du skal redde meg. Jeg i veien. Det var en. Er koselig, mann. Jo, jeg begynte liksom... Nå skjøt ikke. Nei, dere sto liksom og kikket på hverandre.